Hallo, jeg heter Ingvild Rasmussen. Jeg er da professor på Institutt for pedagogikk. Og jeg skal snakke om et prosjekt som vi er litt sånn midt i. Og det er mange som er med i det prosjektet. Jeg rekker ikke å nevne alle, men der er det masse stipendiater. Og det prosjektet og er en del av en forskningsagenda hvor vi jobber sammen med lærere. Og vi driver egentlig med å utvikle teknologier for å støtte samtaler i klasserommet. For det meste er jo ikke lagd for klasserommet, men for arbeidsliv og sånn. Så dette har vi holdt på med veldig lenge. Og dette prosjektet som jeg snakker, eller tar utgangspunkt i, det heter Digitalized Dialogues Across the Curriculum, DDIAC. Der jobber vi sammen med Universitetet i Cambridge, og vi har da skoler i England og her i Norge. Og vi tar utgangspunkt da i, det er to ressurser. Det ene er ressurser som er utviklet fra Cambridge i mange år. Dette her er en del av en lang forskningstradisjon, hvor man studerer betydningen av samtalen for læring. For det er jo liksom, det er jo i møte med elevene at læring skjer. Så dette er en stor tradisjon, og det finnes en rekke intervensjonsprogrammer med ressurser, og dette her er en av de fra Universitetet i Cambridge. Jeg har jobbet sammen med det miljøet siden 2000, så derfor har vi de med her. Og så har vi jobbet med å utvikle en type teknologi, tatt utgangspunkt i sosiale medier, for de kom jo inn for en tid tilbake og har endret i ganske så stor grad hvordan vi snakker sammen, og hvordan vi ser på hverandre, hva som kommer inn, og de er ofte tilstedeværende i samtalen. Så vi tar da utgangspunkt i mikroblogging her. Det er jo et hybridformat, og det er en slags sånn ufullstendighet som også kjennetegner den muntlige samtalen. Men det er jo, du har denne skriftens permanens, ikke sant? Den kommer opp på tavla. Jeg skal vise veldig raskt hvordan det ser ut. Du ser en tavle, så har du feed hvor alle meldingene fra elevene kommer inn, og du kan ta ut og låne meldinger og organisere de på tavla. Og læreren er da, det er designet sånn at læreren er samtaleleder, og kan trekke opp både alles bidrag, men også gruppearbeid fra enkeltgrupper eller enkeltelever. Og så skriver du oppgaver og kan gjøre det på siden her. I dette prosjektet så har vi jobbet sammen med lærerne i forhold til å utvikle en dialogisk klasseromskultur, som Øystein var inne på. Og da er vi opptatt av hvordan vi snakker og bruker språket for å lære. Og i det materialet så er den ideen om å lage samtaleregler sentral. Det betyr at du sammen med elevene, eller elevene liksom velger ut type regler som de mener er vesentlige for å støtte en god samtale. Og her ser vi noen samtaleregler fra en skole. Da har elevene kommet frem til at de synes det er viktig at alle på gruppa blir spurt om hva de mener. De skal se på hverandre. Og det er innstillt på å endre mening, sånne ting som det. Og så i prosjektet så var alle de lærerne som var med, de var også innstillt på at de skulle prøve ut samtavla i undervisning for å støtte elevdeltagelse. For det med å få med seg flere enn bare de samme er jo en kjempeutfordring. Og i og med at jeg legger vekt på det med å jobbe sammen med lærerne, så er det fordi at når vi utvikler teknologi for klasserom og for skole for at det skal støtte, så er det også med utgangspunktet at det vi har da kommer inn med, og som er utviklet sammen med lærere i utgangspunktet, det også revideres hele veien. Ja, jeg skulle bare si litt mer om det med dialogisk undervisning, for det er jo da en så stor tradisjon, hvor det er en rekke typer studier, også sånne læringsresultatstudier, som viser til at i helklasse så har du en sammenheng mellom den type undervisning og læringsresultater, og at når det er i grupper, for grupper er jo også kjempevanskelig å få til å få produktivt, og det er vanskelig å få tilgang som lærer også.
Men når du trener på at elevene skal sette verdi på det å bygge på hverandre, så får du bedre læringsresultater. Så det ferdigheter som vi i for stor grad tar for gitt at man kan, men som du kan jobbe med på en systematisk måte, og da viser denne ganske så store tradisjonen noe om hvor viktig det er da. Og her har jeg en stor studie som er helt ny på det. Jeg skulle bare si litt sånn hvordan man gjør det. For det er noe med det å gi tid, ikke sant? Dette her ser man jo også at lærere er gode på, så det er ikke sånn at det ikke eksisterer, men det er jo noe som vi må jobbe med systematisk, alle vi som underviser. Det kjenner vi, det er jo ganske kroppslig egentlig. Både det der med å gi rom, vente selv, få alle med i en oppsummering og så videre, er veldig krevende. Og i forhold til det når du sitter og er bidragsyter selv, så må du også trene og minne på at du faktisk skal forklare og gi ulike, eller kjennegi andres ideer, hvor viktig det er, og så ja, videre. Jeg skulle bare si litt om dataene fra prosjektet, for det er litt gøy å kunne fortelle noe om et så stort prosjekt. Men vi har da som sagt det er som 15 lærere her i Norge, 6 i England med deres klasser. Vi har, når vi laver teknologien selv, har vi logdata, vi har tester og mye videodata. Da. Og vi ser etter, for å se, jeg er opptatt av samtalen, så ser vi etter spesifikke ting som man kan kalle sånn dialogiske indikatorer. Da. Det er noen ting vi kan prøve å gjøre mer av, og det har vi sett på. Og da kan vi jo få fram, da gjør vi det på denne måten, og så kan vi få fram det på ulike vis. Og så ser vi jo at, ikke så veldig overraskende, men det er, i forhold til disse dialogiske markørene, så er vi ganske forskjellige. Det er ganske stor variasjon også i vårt materiale når de bruker samtavla. Så dette her er fra de teamene som vi har fått vært inn i. Og også det der med, selv om alle lagde sånne samtaleregler, så ble det ganske stor variasjon i hvordan man klarte å aktivere det i de teamene mellom lærere. Og så er det jo også forskjell mellom oss i forhold til hvor kreative vi er i anvendelsen av undervisningsopplegget. Men det er også noen fellestrekk da. For eksempel det at når vi går bak og ser på loggen, så ser vi at de er veldig on task, alt det elevene gjør i det miljøet. Og at det meste ble brukt for å støtte gruppearbeid da. Det var litt interessant. Og hvordan ser det ut i gruppene? For da må vi gå litt mer inn på det kvalitative. Og da ser vi at vi får en sånn type mer flerstemmighet, for det er ikke så lett alltid å komme på hva ting betyr, eller å gå dypere inn i et fagstoff. Sånn at de låner jo da, for de har jo tilgang til alle i klassen, så de får tilgang til alle de andre sine resonemanger. Og vi ser at de bruker de og tenker tilbake, bruker bøkene, og så får disse bidragene en slags sånn flerstemmighet. Og det kan vi jo spore som er ganske fascinerende. Og når da læreren trekker dette opp, så ser vi at den type teknologi, som jo er ganske et enkelt poeng, men det støtter da denne felles oppmerksomheten, så du får en samtale som preges av det. Og det er mulig for lærerne å få annen type deltakelse, fordi elevenes bidrag er jo der. Så de kan ta utgangspunkt i det elevene selv har sagt, og det ser vi at det får en betydning for det møtet mellom lærerne og de ulike gruppene i helklassen. Så kan du jo da sortere og løfte det, og så ser vi at de gjør det. Men en sånn viktig ting i forhold til dette handler jo om den, som vi også finner, betydningen av disse samtalereglene, og hvordan man jobber med å etablere en felles oppfatning og forventning om hvordan man skal gjøre det, og at den type normdannelse som vi må holde på med kontinuerlig når vi er mange mennesker sammen og skal fungere sammen,
den blir jo ekstra viktig, og den i endring med innføring av teknologi. Det der med disse samtalereglene som de da lager, som noe annet enn disse ordensreglene, som jo overalt, men som handler om hvordan vi skal snakke sammen, hvorfor vi skal snakke sammen, og få en sånn bevissthet om det, som jo mer sånne metaperspektiver. Det var viktig her. Så skulle jeg bare, hadde jeg lyst til å vise hvordan vi har redesignet. I etterkant da, med erfaringene. Denne tjenesten jo gratis. Den jo laget fra universitetet her. Så da det feide og sånne ting. Og så vi knyttet ressursene mye tettere inn i teknologien. For det er på en måte der det viktige ligger. Blant annet dette med samtaleregler. Her det en video hvor en av elevene jeg jobbet sammen forteller hvordan de gjorde det. Og så det masse ressurser der. Og så det også det tettere integrasjon av innhold i selve tjenesten. Jo, også i tråd med sosiale medier, sånn at dette her ting som ligner og lett å ta i bruk. Det har det vært hele tiden. Det sånn grunntrekk. Og så sa lærerne veldig tydelig også at selv om vi skulle lave det så enkelt og lite forstyrrende som mulig, men de ville ha mer rom for en slags sånn planlegging, og det egentlig naturlig. Sånn at du har, og også det der med å kunne låne av hverandre, ikke sant? Det så vanskelig å stille de gode spørsmålene. Sånn at det å ha undervisningsmaler, da, opplegg som man kan dele, det har vi nå inne i. Og så kan vi få lov å følge hvordan det brukes, så vi har mer muligheten til det. Da. Takk. Der litt referanser. Så det finansiert fra Forskningsrådet.